I
Mine damer og herrer, nå klokken 12.30, da er det siste påmeldingsfrist på utfluktene i morgen. Det gjaldt til Svartisen, havsafarien til Sandstraumen og Lofoten Vikinggilde. Påmeldingsfrist er klokken 12.30. Ladies and gentlemen, at 12.30 is the booking deadline for excursions tomorrow. It was to the glacier Svartisen, Riksafari, to the tidal current Sandstraumen, and also the Viking Feast in Lofoten. Meine Damen und Herren, 12.30 ist es jetzt die letzte Anmeldungsfrist für die Ausflüge morgen. Das war Gletscherabenteuer Svartisen, Meersafari Sandstraumen, den gezeichneten Strom und den Lofoter Wikingerfest. Letzte Anmeldungsfrist ist jetzt um 12.30 Uhr. Yeah.
Thank you.
kvar. Ja, tack. Thank you.
I
Hurtigruten klar for avgang. Og vi ber våre besøkende vennligst forlate skipet. Vi takker deg for denne gangen og ønsker velkommen igjen ved en senere anledning. Vi vil også takke alle fremmøtte på kaien, og spesielt drilljentene og musikkorpset. På vegne av kaptein Johannessen og helandsbesetning vil vi ønske våre nye passasjerer velkommen ombord. Vi ber dere studere skipets sikkerhetsinformasjon som vises på TV-skjermer og oppslag ombord. Og vi vil gjøre oppmerksom på at NRK foretar filming kontinuerlig denne turen. Sendingen vises direkte på NRK 2 og på nett-TV. Ladies and gentlemen, the northbound Coast Express MS Nord-Norge is ready for departure. Our next port of call is Rørvik at 8:30. On behalf of the captain, Johannessen, and his crew, we'd like to wish you welcome on board. We kindly ask you to study the ship's safety information, which is shown on the TV monitor and on signboards on board the ship. Thank you and have a safe journey. But we also want to thank you. Thank you.
Thank you.
Oh!